til dette her med moralisering, som du skriver mye om. Og det jo nå nesten umulig å ha en, siterer du deg litt her da, å ha en respektfull debatt om sensitive temaer, typ innvandring, abort, på grunn av at fronten så steile, og at det enorm moralisering, at det gjerne det ene standpunktet moralsk riktig, og det på en måte du som en debattant da, på den andre siden, fremstår jo da gjerne som mørkemann, og du kan få stemplinger på det, at det veldig lite gøy å stå på den andre siden selv, og mye hardere klima, mens på en måte det moralistiske standpunktet trenger ikke å forsvare sin nærhet med så mange argumenter som motparten må ha. Ja, det synes jeg, altså det, jeg skriver en del om norsk utenrikspolitisk debatt, at det også, den også blitt veldig moraliserende, og det veldig lett å vinne argumenter ved å ta det moralske standpunktet, liksom at det gjelder å gjøre det riktige fremfor å oppnå resultater. Skal vi ta et eksempel? Så folk for eksempel, hvis du sier FN vil at vi skal sende soldater til operasjon X. FN har bedt oss om. Det har ofte vært presentert fra norske politikere som grunnen til at man da sender soldater. Men det er jo ikke noe grunn, fordi FN ber alltid kontinuerlig alle land om å sende soldater til alle sine operasjoner. De er jo ute med tiggerbøsser overalt, fordi det er konstant få soldater i FN-operasjoner. Så, ikke sant, i stedet for å si at jeg har vurdert risikoen for norske liv som går tapt mot hvor viktig dette er å redde, la oss si, stoppe et folkemord i land X, og kommet frem til at under tvil, ikke sant, at vi skal likevel, vi skal risikere norske soldaters liv, for dette er så viktig, og vi kan oppnå et resultat. Altså den type avveining av fakta og risiko og moral som bør være i en sånn beslutning. Så det å si at FN vil det, eller FN går inn for, det er jo blitt en sånn moralsk storslegge i norsk debatt, og det er ofte helt, det er nok. Og media er ofte veldig ukritiske, slik at man får da en veldig sånn panegyrisk mikrofonstativ funksjon for eksempel NRK. Jeg siterer et eksempel fra i fjor sommer, hvor Norge i Sikkerhetsrådet hadde fått gjennom en resolusjon om humanitær hjelp inn i Nord-Syria, var 8. juni i fjor. Og da jeg reagerte på den nyhetsdekningen, for det var akkurat som i kommunistiske land, hvor du har sånne, du lager liksom en sånn happy story da, om hvor flink man er. Og da var det sånn, utenriksminister Søreide kunne si da, ja, Norge har spilt en veldig avgjørende rolle i dette. Og så var det ikke et motspørsmål, ikke noe kritisk journalistikk i det hele tatt, og jeg tenkte for meg selv, ja, hvis Russland er med på dette i Sikkerhetsrådet, så er det ikke noe stor sak. Det er ikke liksom at Norge er så flinke, at vi er så fantastisk gode diplomater. Det er bare håndverk, og det er altså interessesammenfall i dette tilfellet. Så det er en sånn, liksom at vi kan fremstille oss selv som vi vet best i verden, og vi er sabla flinke. Og det er jo også, norsk presse skriver jo nesten alltid F-toppjobb i FN. Og det er enhver stilling i FN-systemet, det er en toppjobb. Og grunnen til at Norge får de og de stillingene er jo selvfølgelig at vi er dyktige, altså vi er dyktige, vi er med, vi er på ballen i FN, vi støtter FN, vi har mye penger inn i FN-systemet, vi er villige til å stille med ressurser da, av alle slag, og da er det klart at man tar gjerne en norsk diplomat, det er ikke fordi vedkommende er spesielt, altså noe sånn unikt egnet. Så det er en sånn veldig merkelig type dekning av utenriks, at man kan liksom get away with it med moraliserende ting. Og hvis man sier vi bør gjøre det, for det er moralsk riktig, så er det ingen sånne spørsmål som sier, ja, hva er kostnaden, hva er risikoen, hva er effekten, altså resultatet. Og moraliseringen er jo da liksom en sikker vei for enhver, i enhver politisk diskusjon. Og hvis, jeg vil jo si som Hegel, den gamle filosof, han sa jo at hvis jeg definerer meg som herre, så definerer jeg deg som samtidig implisitt som tjener. Hvis jeg er herre, så må det finnes en tjener.
Og det jo den samme, hvis jeg en moralske part, mitt standpunkt, så jo ditt umoralsk. Og det så vi i migrationsdebatten i Norge rundt 2015 veldig tydelig. Mm. Så jeg har en del fantastiske eksempler fra Jan Egeland her, ja. Som er som virkelig er gode eksempler på hvordan han moraliserer da, på en måte helt umoralsk moralisering. Mm. Han sier liksom, når dansk politikk ønsker å ha asylsøkesentra i utlandet, slik at det ikke lenger er insentiv til å komme til dansk grense, mm. så er det altså det mest umoralske som finnes i asylpolitikken, etter hans syn. Og da er det liksom, danskene er egoister og spiser pølser og drikker bajer i Nyhavn og nyter livet, mens de er altså så umoralske. Mm. Og jeg sier at liksom, dette blir så ekstrem moralisering at det kanskje backfires, at det virker mot sin hensikt til slutt. Men jeg opplevde denne, liksom at posisjonen åpne grenser når det gjelder illegal migrasjon, ikke flyktninger, men migrasjon, det var liksom den moralske posisjonen i 2015, da vi hadde denne flyktninge- og migrasjonskrisen. Og det var jo Merkels posisjon og så videre. Og den varte bare så lenge som problemet ble overhengende stort. Også for Sverige. Du hadde en bistandsminister som sto fem og gråt at vi klarer jo ikke å håndtere dette. Mm. Men mitt poeng er jo da at som politiker så må du jo tenke realistisk hva kan håndteres. Ikke sant? Man skulle gjerne ønske å åpne grensene for alle som trengte det. Mm. Men konsekvensene ville være helt uakseptable. Så et annet eksempel jeg bruker er at jeg snakker i et kirkeakademi. Mm. Og så er dette under denne Moria-leirens debatten, hvor mange skal vi ta inn? Ja, alle kjendisene kaster på Instagram. Ja, ikke sant? Og KrF ville ha flere enn sin egen regjering, som er en sånn helt absurd ting da, liksom. Men, og da var det en som sa, er det nok med 50? Det ble den norske debatten. Mm. Så sa jeg at nei, du må ha 50 millioner, mm. hvis du skal løse problemet. I alle fall, du må altså, 50 spiller absolutt ingen rolle, det løser ingenting av problemet. Du må altså ha en helt andre tall. Og da ble jo det liksom forvirring, for det var jo ikke riktig moralsk svar. Mm. Fordi det ble liksom helt ugjørbart. Så det er klart, internasjonal migrasjon er jo en business som er organisert, så dette er jo store dimensjoner og et stort problem. Og da må man diskutere konsekvenser, muligheter. Altså, mm. hvis noe er viktig å diskutere rasjonelt, realistisk og med klare på en måte klar saklighet, så er det jo denne type vanskelig problem. Så jeg sier at moraliseringen som en hersketeknikk kan jo brukes i mange sammenhenger og blir brukt, men, og det ser ut som det er mer og mer av liksom måten å diskutere politikk på. At du får sånne kampanjer, du får altså ofte kjendiser, klima er jo et annet område da, hvor kjendiser som kommer med jetfly og slipper ut masse, som er superrike, kan tillate seg å mene veldig mye, uten at de egentlig er realistisk løsbare løsninger. Mm. Og politikk er jo igjen, demokratiet handler jo om å ha makt, beslutningsmakten, det som teller mest, det er jo noe du bestemmer på nasjonalt nivå. Sånn at det at man mener noe liksom, som kjendis der ute i verden, da må man heller dra hjem til California da, og så få amerikansk politikk til å mene det samme. Mm. Du har også et annet Jan Egeland eksempel du nevnte inn der, som ganske reelt med, som du også siterte Kjetil Rollenes, hvor det var snakk om at var veldig pro på å ta imot veldig mange flyktninge innvandrere, og så i det han bespurte på, hva med kostnaden og konsekvensen av det her, altså hvilke det, har du vurdert det, opp mot liksom hvor mange vi skal ta, så jeg er bare bistandsarbeider, eller jeg er ikke en økonom, så tar seg liksom, han tar seg friheten til å liksom, tenke ikke kostnader, men står bare igjen på en måte det,
moralske kompass. Ja, kompass for nasjon. Ja, ikke sant, som er problemet i mye sånne mye som moralisme, at man sier ting uten noe som helst kostnad. Ja, det jo det, altså at man skal, altså det moralske skal være med, men altså hvis vi bare ser på den Ukraina-krigen akkurat nå, så illustrerer den akkurat det der enorme vanskeligheten her, ikke sant? At det moralsk riktige er jo å støtte Ukraina på alle måter. Hvorfor skal vi ikke inn og vinne krigen for dem da? Det er jo moralsk riktig. NATO har vært inne i NATO bombet Serbia for å hjelpe Kosovo-albanerne. Ut fra en sånn moralsk riktig overbevisning om at de ble utsatt for et folkemord nesten. NATO var i Libya, og det var også en sånn humanitær operasjon. Hvorfor har vi ikke en NATO-humanitær assistanse til disse som er helt uskyldig overfalt av Russland? Mm. Og svaret på det er jo dønn realpolitisk, at det kan føre til 3. verdenskrig. Så det gjør vi ikke. Så, ikke sant? NATO holder seg vekk som de holdt seg vekk fra Ungarn i 1956, da det var den samme det moralsk riktige er å hjelpe de som er urettferdig angrepet. Og det som er mulig politisk, og det som da blir, når man sier moralsk riktig politisk, er noe annet. Fordi at det andre, det er en annen type kalkyle. Og det er jo det som jeg etterlyser altså det som er en reell politisk debatt om et spørsmål må være noe som forholder seg til realisme i saken, til fakta i en sak, til konsekvensanalyser. Det kan ikke bare være det moralske imperativ å gjøre noe.